så ensom at du ikke vet hvor du hører til. Den tryggheten du en gang har, kan du finne den hvor du enn er i dag? Jeg har spurt meg selv hva som hjelper. Tror jeg bare må stå i det. Om jeg lar tårene få komme og gjemme meg lenger, kanskje da kan jeg finne veien hjem igjen. Jeg har leta etter et sånt sted som jeg vet alltid kan komme tilbake til. Jeg som trodde jeg kunne klare alt selv, kan jeg holde